Smilet han og gikk. Kanskje en idiot stopp? Faen, jeg er helt på å snuble. Hun stoppa igjen, ja. Dette blir digg, ass. Kom igjen, hun. Oi, scary, ass. Ah. Film meg. Ja. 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 Alvorlig! Og ti stil med henne nå. Filmer du henne nå? Nei. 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 Skru opp da. Skru opp! Ja, det var ikke rett gang lenger bort. Thomas! Klar? Ja, den starter litt før, så da. Skjønne. Ja, ok, good. Jeg har ikke helt bra, skjønne. Nei, jeg vet det. Nei, du vet det, ja. Det er ikke bare du som vet det. Filmer du noe? Ja.